Jeg har sørt litt te i studio, og det ser ut som rart blod. Ja, og vi synes det er utrolig gøy. Han har sølt te. Wow. God mandagsmorgen. Du skal si vi holder på å si fredag, da. Jeg holder på å si fredagsmorgen. Ja, det føles som fredag. Herregud. Føles som fredag. Allerede. Ja. Wimbledon, fotballaget Wimbledon vant i helgen. Ja. Tottenham, fotballaget vant i helgen. Ja. Og hvilket lag var det de slo, Kyre? Det vet jeg ikke. Leicester, jeg fulgte ikke med på fotball i helgen. Leicester, Kyre, laget ditt, vet du. Det er det laget som du heier på. Ja. Tappte jo 3-0, vet du. For det laget jeg heier på. Det ikke så viktig med sånn fotball, spør du meg. Ja, ja. Jeg i hvert fall veldig fornøyd. Vi på en god spree, vi nå. Ja. Fortell oss hva du skal gjøre på radioprogrammet i dag, da. Vi skal sparke litt nedover i dag. Sparke nedover, ja? Ja, det liker vi så godt. Det vi glad i. Ja. Sitte på vår høyest og sparke nedover. Mm, det viktig, det. Ja, det viktig. Med spisse sko. Det ikke så viktig, men det det vi synes gøy. Ja. Ja, kanskje det. Hvordan skal dette gjøres praktisk? Vi skal kritisere mannen i gata. Mm. Ja. Mannen i gata skryter veldig hele tiden av at han så veldig kunnskapsrik og klok og intelligent. Vi har vel en mistanke om at det stemmer ikke helt. Nei, vi har vel rett og slett en mistanke om at mannen i gata kørka. Rett og slett litt tett i pappene, ja. Og har gått glipp av en del elementærkunnskaper, rett og slett. Mm. Barnelærdom, førsteklasselærdom. Ja. Mm. Det sitter ikke sånn det burde det hos mannen i gata. Alt fra enkel matematikk til geografi og lignende. Nettopp. Mm. Hvor mange av for eksempel mannen i gata kan huske regelen Umpa om hovedstadene i Sør-Amerika, for eksempel? Ja, det ikke mange, kan jeg love deg. Det ikke mange, dessverre. Ja, han holder selvfølgelig døra på gløtt for at han kan vise seg faktisk å være en rev på sånne ting. Men vi tror det ikke. Ja, og hva med huskeregelen? Eieren av denne gitar har evner. Ja, for eksempel. Som også en utrolig fin huskeregel. Mm, eller alle disse mine verb sitter på en mur. Resten arpar sårt re. Mm. Ja, det mange sånne gode regler. Du kan mange av de, du ikke det? Jeg kan nesten alle. Det bra. De sitter vel ikke på en murfesten, de tomler ned en mur, jeg beklager. Ja vel. Ok. Snakkes. Ha det.